President, vi hørte her tidligere denne uken kongen holdt den siste trontalen i denne perioden, det vil si før neste stortingsvalg. Og da vil det jo være naturlig å ha en forventning tverrpolitisk til at man fra regjeringspartiene hadde synliggjort sine respektive bumerker i trontalen i forhold til hva man har fått til i de tilbakelagte årene under rød-grønn flertallsregjering. Og jeg siterer fra Senterpartiets program om eiendomsretten at den er en grunnleggende forutsetning for fornuftig ressursforvaltning og sunn samfunnsutvikling. Det er Høyre enig i. Men når vi ser på de tilbakelagte trontalen under den rød-grønne regjering, så er ikke eiendomsretten nevnt med et eneste ord i en eneste trontale, heller ikke denne gang. Det eneste som er nevnt er statlig eierskap. Mitt spørsmål til Senterpartiets parlamentariske leder er om han kan peke på hva den rød-grønne regjeringen har gjort for å styrke eiendomsretten. Lars Peder Brekk, vær så god. Ja, president, det er vel ikke slik, tror jeg, at trontalen brukes til å legge frem et politisk regnskap. Trontalen sier noe om hva vi skal gjøre fremover i det året vi nå går inn i. Det er da slik at eiendomsretten har vært diskutert i mange situasjoner innenfor denne regjeringen, og jeg vil da begynne med å merke om at vi nettopp har fått vedtatt en landbruksmelding der eiendomsretten er grundig omfattet og diskutert. Og der man har fattet vedtak blant annet om endringer i delingspraksis, der man har fattet vedtak om endringer i jordskiftelovgivning med videre. Så det er ikke riktig at vi ikke har jobbet med eiendomsrett i denne regjeringen. Anders B. Werp til replikk nummer 2. Ja, takk. Jeg minnes vel også et par tusen bønder som protesterte mot den nevnte meldingen. Jeg betviler ikke representantens ærlige og inderlige ønske om å styrke eiendomsretten, og jeg vil også berømme representanten for den jobben du gjorde i egenskap av statsråd i den egenskap. Men det er resultatene som teller. Og i representantens eget fylke så er 65% av den hogstmodne skogen i såkalte inngrepsfrie naturområder. Det er områder som er underlagt strenge restriksjoner uten at det er lovfestet, uten at grunneier får erstatning. Samtidig som skogindustrien i Nord-Trøndelag roper etter mer råstoff til å drive sin produksjon. Nå må de importere fra Sverige. Så jeg gjentar mitt spørsmål. Er representanten fornøyd med resultatet av Senterpartiets arbeid for å styrke eiendomsretten under den rød-grønne flertallsregjeringen? Lars Peder Brekk, vær så god. Ja, president, jeg er fornøyd med vårt arbeid når det gjelder eiendomsretten. Men jeg er ikke fornøyd, la meg si det, president, når det gjelder arbeidet med å finne løsninger på de utfordringer INON-bestemmelsene gir for norsk skogbruk. Det er derimot slik at i Nord-Trøndelag har man hatt et felles arbeid mellom næring, mellom forvaltning, mellom statlig forvaltning og kommunal forvaltning for å gå gjennom de ressurser som finnes, og finne ut også hvordan en skal kunne nyttiggjøre seg dem bedre, for på det viset tilføre industrien mer lokalt råstoff. Jeg ser frem til resultatet av det arbeidet, og jeg ser frem til også at Miljøverndepartementet leverer denne betenkningen om INON-regelverket som er lovet og som ikke er kommet ennå.